Det var en vacker solskins dag, vi skulle ut och ro. Vi tog med snöre, krok och anno ut om Fjolenbro. Vi kastade bruket ut, men ingen fisk vet på. Nej, här är svarte havet, sa han fram och tog i skrå. Så rådde vi till Hulløynes och slängte pelken ut. En fiske där för dufta, kom det fram han Knut. Och sule upp och ro i land, det syntes vi var lejt. Då skvatt vi till för snöre kvein, du vet, hvor han beit. Så begynte vi å hale inn den kjempesvære fangst. Men den bomblen begynte å strømme opp, det steg i oss en angst. Han Per som satt med årene, han sette i et rop. Du verden for en kjempefisk, en haj med periskop. Da kom det ut fra dypet, en kjempestålkoloss. Han Knut han vart helt fæl, og mumlet stakkars oss. Ja, monster glodde på oss, og en stemme ropte njet. Da skjønte vi at ubåten den stammet fra Sovjet. Han Per han grep til kniven, det samme gjorde han Frank. Hvis russeren kommer ombord, skal de pika dem på bank. Men jeg skrudde fort på senderen og ga følgende beskjed. Russisk ubåt inn i Tysfjord, send en væpna MTB. Da russeren så vi trua, så skar de juksa av. De batt et brev på snøret, og kjempen sank i hav. Men jeg satt spent ved senderen, og ventet på et svar. Da fikk vi se en robot, den norske sjøforsvar. En ubåt inn i Tysfjorden, det utvilsomt skrømt. De flirte og de fleipa, dere har nok bare drømt. Men han Frank han visst fram brevet, og det som Russland skrev. Varenski, Dovrajevski, Evensenski, Aprestev. Varenski, Dovrajevski, Evensenski, Aprestev. Officer han så på brevet, vi begriper ikke no. Men han Per han svarte kjapt, det så lett som en pluss to. For å forstå hva Russland mein, trenges ingen utlært folk. Sovjet istel av og bruk ifra det norske folk. Ja, Sovjet istel av og bruk ifra det norske folk.